Velkommen til denne spørretimen i matematikk. Og det er en spørretime i forkant av ny og utsatt eksamen, som vi skal ha tirsdag 3. juni. Og det er sånn jeg tenkte å dele opp spørretimen, det er at jeg kommer til å si litt først selv. Bare litt sånn orientering. Litt tips også hvordan vi skal disponere dagene våre frem til tirsdag. Og etter det så er det ordet fritt og fritt frem. Men det jeg kan si aller først da, det er at det, i dag er det fredag, og vi skal på tirsdag eksamen. Så det betyr at vi har i hvert fall halve fredag, da sier vi telle fredag da. Så vi har fredag, lørdag, søndag, mandag, vi har 4 dager, i hvert fall 3,5. Så vi har 3,5 dager frem til tirsdag. Da har vi 3,5 dag, og jeg anbefaler dere å faktisk ta en prøveeksamen nesten hver dag. Det betyr at dere tar kanskje 3 prøveeksamener, og det dere da kan gjøre, det er jo bare å gå inn på Himmeldex da, og på kurset vårt, skal vi se, 20 emner, og så går vi på matematikk. Og materiell for emnet. Og så går vi på dokumenter. Og på dokumenter så har vi noe som heter eksamen. Og der har vi 1, 2, 3 eksamener. Det passer kan faktisk veldig godt. Vi har 3 eksamener som er laget av meg. Og da er de ganske relevante. Vi har også noen gamle eksamener som ligger her. Som også kan være relevant, men de er ikke så typisk. Sånn som de var på øvingene vi har hatt, og var ikke typisk sånn som vi bruker å lage dem, da, slik at det konsentrerer oss først og fremst om de 3 eksamenene som ligger her med fasit, med fullt løsningsforslag, siden vi tross alt bare har så mye tid til disposisjon før den store dagen. Så hvis dere setter av 4 timer, og sensurere dere selv. Sensurere dere selv, og gjerne sett karakter også, litt som på feelingen, riktig nok. Så det er ikke så veldig farlig, men bare at dere går gjennom prosessen. Slik at dere er litt selvkritisk for deres egen spesialitet, men da må dere også gjerne bruke løsningsforslaget, da, når dere retter dere selv. Så hvis dere gjør da, en prøveeksamen, en i morgen, en på søndag og en på mandag, da har dere i hvert fall brukt de siste drøye 3 dagene på en god måte, synes dere. For det er eksamensoppgaven er ganske relevant, og ikke minst øvingsoppgaven er ganske relevant. Slik at hvis dere bruker de 4 første timene av dagen på å gå gjennom eksamen, og så de neste timene med faktisk retten, og den rette prosessen og det å gå og se gjennom løsningsforslaget, det kan være like så nyttig som det å faktisk gjøre eksamen. Så hvis dere bruker 4 timer på det, og kanskje 4 timer på rett der, så har vi 8 timer, og så mye mer rekker vi ikke i løpet av en dag. Men da har vi i hvert fall en god plan på hva vi skal gjøre disse dagene. Så la oss se litt på fjorårets eksamen, bare for å se de hovedpoengene. Dette er første sida. Og det er jo mye likt da. Det er 4 timer, sånn som før, og hjelpemiddel til eksamen er kalkis. Hvilken som helst kalkis, da gir blaffende kake jeg har innpå. Det er 1 fett. Formelsamling får dere også ha med. Og jeg har vært på bokhandel nå, og jeg tror det er nok en formelsamlinger til salgs der, så bare gå inn dit om dere ikke har, for det er kun original formelsamlinger, så lov å ha den på eksamen. Kalkis. Formelsamling. Og da vil jeg skrive her kun original
fra bokhandel. Og grunnen til det at hvis dere printer ut selv, så er det lett å putte inn ekstra ark. Og det er ikke så enkelt for eksamensvaktene å finne ut av det. Og for å slippe å bruke tid på dette, så gjør vi det bare så enkelt. Da får dere i hvert fall en god kopi også i tillegg. Og det er lov å skrive notater. Oi, sånn. Egne notater. Nå skriver jeg veldig stygt her. Du er lov med egne notater, slik at hvis det er noe i samme stil som statistikken, da, for dem av dere som var der, så er du lov å skrive korte, små kommentarer, understrekinger, highlightinger, bokmerker, ikke minst, på formelsamlinger, slik at dere fort finner det dere skal, det dere trenger. Og det kan dere gjerne, etter hvert som dere gjør eksamener, så kan dere gjerne skrive inn en del ting som dere ser at, oi, dette trenger. Den siden 57, den bruker jeg ofte, lager et bokmerke der. Så er det et vedlegg, og i år er det to vedlegg, slik at de vedleggene skal nappes ut og legges ved i eksamen, men dette blir orientert om på eksamensdagen. Og da må dere huske på å skrive på studentnummer, øverst på den vedleggene, og bare nappe ut fra den eksamensoppgaven, det er jo stiftet sammen, og det er to vedlegg. Så bare legger dere dem ved. Det er sånn som vi har gjort på øvingene, ikke det? En del ting, både i statistikk og matte. Generelle råd, skriv rett inn, ikke bruk så mye tid på kladding. Det er dere som bestemmer da, om dere vil kladde og så føre inn, men det kan være lurt å bare skrive rett inn, og hvis det blir feil, så bare kaste av dere arket. For dere får et nytt et selvfølgelig. Det er en måte å på en måte spare tid på og være mer effektiv på. Men hvis dere har andre rutiner, så er det helt i orden altså. Det er dere som bestemmer hva dere synes er best selv. Og her er totalt 5 oppgaver. Jeg tror det er i året faktisk. Jeg tror det er 5 oppgaver. Slik at dere har under 1 time per oppgave. Og noen oppgaver er veldig kort. Og noen oppgaver er litt lengre. Slik at om dere bruker mer enn 1 time på en oppgave, og bare en halvtime eller kvarter kanskje på en annen oppgave, så er det litt forskjellig fra oppgave til oppgave. Hvis vi nå ser bare gjennom en eksamen, så ser vi det at øvingene er jo, hvis dere har gjort øvingene så, i løpet av semesteret, så har dere gått et godt utgangspunkt. Og det jeg kan også si, de aller fleste oppgavene er veldig kort. Altså hvis dere skriver 2,5 sider på oppgave 3C, så er det sannsynligvis noe som er litt unødvendig mye. For hvis vi bare tar en kikk da, starter baklengst da, og ser på faktisk løsningsforslaget, så ser vi her at det her er oppgave G, altså 2 setninger, ferdig. Og her er hovedet bare et vedlegg, og her er bare avlesning av figuren, altså veldig kort. En setning, og så 2 strek under svaret, så er vi ferdig. Slik at hvis de skriver 3 sider på en oppgave, så skjønner vi at da har vi rotet vekk mye tid, og det er helt sikkert ikke det oppgaven spør om. Og vær kort. Det er et generelt tips. Her er vi med prosentvis endring. Så ser dere at det er litt tekst i begynnelsen, så bare en linje og så ferdig. Så her oppgave 1A. Det er bare 1A romertall 1 og romertall 2, det er jo bare 2 setninger. Her er optimum, så her er derivering da. Så her var det faktisk litt mer regning. Vi skulle vise at ved likevekt så er lagerkostnaden og ordrekostnaden lik, og det viser vi her. Så der var en av de oppgavene som kanskje er litt lang da. Men med lang så mener jeg da en halv side. Fordi at den starter der og går dit. Så dette er en lang oppgave. Så en lang oppgave, den er under en side. Så
Så det jeg gjør da, jeg kommer til å vekte oppgaven som jeg alltid har gjort, men ikke så veldig mye, men litt vekting. For jeg ser at den her, den veldig kort, og den ikke så enkel oppgave 2A heller, men i hvert fall ganske kort. Mens den her, den veldig mye, og tar mye lengre tid. Slik at det kan hende at en stor oppgave vektes litt tyngre enn dem som bare en setning. Så her ser vi igjen en tolkning, det jo bare en linje. EOQ-formen skulle vi sette inn, så her 1, 2, 3, 4 linjer, så det var kanskje litt mer regning igjen. Og her skulle vi bare sette inn et 12-verdi her nå, så det ja, to setninger, maks 3, men det ganske kort. Så det et generelt tips, og hvis vi ser på oppgaver, skal vi se på oppgaver da, hvis vi tenker litt sånn, det første oppgaven, det algebra, faktorisering, og liksom sette ene ligninger inn i den andre, kan bli litt sånn smågrisete, men det her har vi gjort også på øvinger. Det generalbudsjettligninger, og det algebra, da vi skal sette den ene ligninger inn i den andre, og omskrive den slik at vi får det på multiplikatorform, og så m ganger et uttrykk. Så det kan, den her var litt lang, og den her var litt vanskelig. Så det var oppgave 1. Så her skulle vi vise en del ting da. Så det dreide seg om algebra. Og så skal vi plotte en del ting her nå. Det var også en sånn gjenganger da, du skal plotte linjer, hvis du ser her. Så skulle vi først da fylle ut verditabellen, og så plotte i en figur. Og hvis vi ser på fasiten da, så ser du at det her fasiten. Og da skal vi bare fylle ut verditabellen, og utifra det tegne i dette tilfellet rett linje. Og så to stykker skulle vi plotte, to rette linjer, og de krysser hverandre her. Og det har et kryssningspunkt, og skulle vi lese av på figuren. Så hvis dere ser det både på øvingene og på de tre siste eksamenene, så vi kan gjøre de tre siste dagene. Så det en sånn gjenganger som vi veldig glad i, tydeligvis. Så oppgave 2, det dreier seg om EOQ-formelen. Vi har liksom gitt den så mange ganger da, at jeg ikke sikkert kan gi det for fjerde gang på rad. Men uansett så blir det sikkert en sånn algebra oppgave. Altså med litt sånn småregning. Men det blir veldig tett forankret opp mot øvingene våre. Og tidligere eksamensoppgaver. Og da er det her som store nye, det optimum derivasjon. Så her, for å gjøre oppgave B, 2B, så måtte vi derivere. Så det at vi på en eller annen form må ha derivasjon inn i bildet, det kan vi komme til også senere i livet. Også etter 3. juni så kan derivasjon være aktuelt. Så nå skulle vi vise en del formler, og så tolke og tegne en del ting, sånn som vi så i vedlegget. Så anvender vi det her, EOQ-formelen, på en konkret situasjon for hvor mye eller lite dekk et firma skal ha på lager. Øverland, dekk og bil, skal de ha mye på lager, da har de mye lagerkostnader, og binde opp kapital. Eller skal de nesten ikke ha noe på lager om å bestille hele tiden. Det en balansegang. Og da skal vi finne hvor mye eller hvor lite dekk de skal ha. Så først hadde vi litt teori, med formler, E- og Q-formler og sånne ting, og så sette inn konkrete tall for et spesifikt firma, og ser hvor mange eller hvor få dekk de skal ha. Og hvis vi igjen da bare ser på løsningsforslaget, så ser vi det at det beste er her nå, i forhold til det vi setter inn her nå, er EOQ-formelen, og har 50 dekk på lager. Nei, ta 50 dekk og bestille i slengen. Så man bestiller 50 og 50 dekk. Det er det som teorien sier er det mest optimale, som gir den best kostnadseffekt. Selv om de historisk sett, slik som oppgaven her går ut på, tror jeg,
Vanlig praksis hos Øverland Bil og Dekk å bestille 100 dekk om gangen, det vil si én bestilling per måned. Det det de har gjort bare av gammel vane. Og da oppgaven her, det her en god vane eller en dårlig vane? Og så ser vi på løsningsforslaget. Ja, EOQ-formelen sier at vi burde ha bestilt bare 50 dekk. For da har vi spart penger i det lange løpet. Oppgave 3. Ja, vi har jo også finansmatematikk som et eget kapittel i matematikkurset vårt, så det også en gjenganger, ser vi på de tre siste eksamenene. Finansmatematikk i en eller annen form. Finansmatematikk, og er det noen som husker renteformelen i hodet? Det kanskje en av de få formlene du skal ha i hodet, men det står også i formelsamlinga. Er det noen som husker den i hodet? Formelsamling. Nei, renteformelen. Den står i formelsamlingen, så du trenger faktisk ikke huske på heller, men det greit kanskje å ha noe i hodet. Og er dere som vet hva dette betyr? Hvis vi har K0, for eksempel K0, er lik 10 000 kroner, setter vi inn en bank, eller det kan være renting, rente, eller prisvekst kan det være. Da sier det at en datamaskin koster 10 000 kroner. Det var ikke et godt eksempel, for at verdien på datamaskinen går bare ned, gjør det ikke det? Man la oss si en million da, så vi tar liksom en leilighet, det går oppover. Gjør det ikke det? En million, det en, og så 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dette en million. 6 nuller da. Da sier jeg at det en leilighet. Og leiligheten på prisen på en leilighet, det går som regel oppover med tida. Det stiger som regel. La oss si at det har en rente på, eller det har en prisvekst på 5% i året. Og hvor, hvis leiligheten din er verdt en million i dag, hvor mye er leiligheten din verdt? Dersom vi har en konstant, for det viktig, konstant prisvekst på 5%, hva er det da verdt om 8 år, den leiligheten? Da det K8, så det verdien, eller kapitalen om du vil, verdien til leiligheten etter en år, gitt at det i utgangspunktet er verdt K0 kroner, 1 million, og at renta konstant alle 8 årene på 5% eller whatever. Så finansmatematikk, det kan godt hende at det vi kommer inn om, i hvert fall så har det gjort det tidligere. Så der ser vi typisk å sammenligne to ting. Så der en sånn gjenganger, så vi kan si det som med en gang vil komme i en eller annen form. Først skal vi regne på den ene måten, for eksempel med diskret rente, i samme tilfelle her da, og den andre måten, kontinuerlig rente. Og så skal vi sammenligne og kommentere og tolke det etterpå. Så sånne tolkeoppgaver, det så vi også nå på statistikken da, det da at en ting er å regne på ting, slik at vi får tall. Men den siste knerten som kan være vanskelig, det er å forstå hva det her betyr. Sammenligne to ting, hva best, hva dårligst, og hvorfor. Og det som regel en setning, eller kanskje to setninger. Så svaret kort, men se på de tre siste eksamenene, på hvordan jeg har sånne tolkninger, kommentere svaret, skal vi se, ja her, hvilket tilbud best. Og her var det relativt enkelt da, for det var bare å se hvor mye, i tilfelle her, så tror jeg det var så enkelt at ja, det var bare hvem som tar kortest tid da, og for vi skal finne et uttrykk for tida i dette tilfellet.
vilken bank som vi kortest tid för att få rente sig från 10.000 till 15.000 kronor. Så då här var det relativt enkelt då. Men då sammanligner vi kontinuerlig rente med diskret rente. Där den diskret rente har 1% och den kontinuerliga rente har en annan procent. Och då är vad som ger bäst avkastning i löpet av för exempel 5 eller 10 år. Vad gör att du får mest pengar på kortast möjlig tid? Vilket tillbud är bäst? Så sånne avslutande frågor som det där är jag lite glad i. För det är att en ting är att regna på ting och så får du tal. Och det som skiljer lite som gör matematik viktig, det är att förstå vad vi regnar på och vad detta betyder. På samma måte som Överland som i alla år har beställt 100 däck så länge en gång i månaden, så kommer dere som nyutdannade logistiker och ekonomer och säger att hör här Överland. Detta har vi lärt om på skolan. Det är faktiskt mycket bättre för dere att beställa mindre, alltså bara 50 däck och gör det kanske kvar 14 i dag istället för en gång i månaden. Det sparar vi pengar på. Och sen ja, varför det då liksom? Jo, då kan du begrunda det med regning och så slår du det på bordet till chefen din därför. Och det är det vi ska bruka matte till. Och förstå konsekvenserna av det vi regnar på. Så det var finansmatematik. Ja, och så fick vi två såna här. En var annuitetslån och serielån. Det är en sån typisk ting vi kan sammanligna vad är bäst. Ska vi gå för det ena lånet eller det andra lånet? Så här är standardmåte att bygga upp en uppgave på att vi regnar på den ena måten, den andra måten och sammanligna. Men särskilt i förbindelse med annuitetslån så är det fryktligt mycket formla och serielån och finansmatematik generellt. Det är fryktligt mycket formla. Och det är nästan omöjligt att hålla översikt, så där må vi ha formelsamling. Och det vi kan se då på generellt grundlag är det att lösa matteuppgifter en. Hvis vi ser det här, dersom en person har bestemt seg for å kjøpe en leilighet, ja, og leiligheten koster 1,2 millioner, og at det skal tilbakebetales på 20 år, og renta er 5 i alle 20 år, det er forutsetningen. Og da skal vi finne terminbeløpet. Dersom det er etterskuddsannuitet, så skal vi finne terminbeløpet. Da er generelle metoden å finne ut hva det er vi vet, hva det er vi får opplyst, og hva de spør om. Hva vet vi? Hva skal vi finne? En. Vet og ikke reproduserer hele oppgaven, men kun det som er viktig. Jo, vi vet K0. Det är 1,2 mil. Det är det leiligheten kostar idag, alltså nåvärde om du vill här och nu. Och det är det vi måste betala för leiligheten och vi vet att ska betala på annel lik 20. Tänk ju skriva upp något mer än detta. Och vi vet att ränta är 5%. Och heldigvis för oss, vi tycker har vi bara kunnat glömt detta här. Detta ordet där. Konstant. För renteformeln som jag grädde och viska ut här, den gäller viss och bara viss. Ränta är konstant. I alla 20 år. Okej, detta är det vi vet. Och vad är de spör om då? Och vi vet att vi har efterskuddsannuitet. För det är två typer av lån, det är serie och efterskudd.
Ok, det det vi vet. Hva vi skal finne da? Hva de spør om? Jo, de spør om terminbeløpet K. Ja, men da må vi finne formelen for K da. Er dere som har den i hodet? Det ikke sikkert vi har, men dere som har formelsamlingen med seg. Så skal vi ta og slå opp på den. Hvorfor ligger ikke den der? Ja, det er formelsamlingen 2014, ja, vi må 2013. Formelsamling 2013. Nei, løsningsforslaget er der. Ta og laste ned det. Skal vi se. Er det noen som kan gi meg et sidetall? Og det er sånn vi må lære på eksamen da. Ok. K. Terminbeløp. Terminbeløp, var det det? Eller hvis jeg husker feil. La oss se hva var oppgaven. Terminbeløp, ja. Da burde det stå her termin. Ja, jeg skrev feil, ja. Terminbeløp ved annuitet er på side 84. Serielån. Der. Annuitet. Terminbeløp. Der. Etterskuddsannuitet. Vi skal finne, her er K0 først, så vi kan, det er ikke den formelen vi må ha. Skal vi se. Er det noen som har et... her er det bare renteformelen. Her har vi annuitet. Så det er renteformelen. Sånn. Der er altså oppsparing ved å spare opp, så det er ikke den. Det er K vi skal finne. Her er K på feil side, men det kan hende vi har en formel for å ha det på rett side. Der ser vi. Det er egentlig den samme formelen som i stad, bare at ene hadde vi K på den ene siden, og andre hadde vi K0 på den andre siden. For K0 er nåverdien. Men her var det ikke nåverdien de spurte om, for det var oppgitt. Det var 1,2 millioner i utgangspunktet, og vi skal finne terminbeløpet K. Ja, men da var det på side 84. Og det er sånn vi må bruke formelverket. Og da ser vi at formelen er den der. Og vi kjenner K0. Jo, den er 1,2. Vi kjenner renta R som er 5%, og vi kjenner N som er 20 år. Bare smell inn og bruke kalkis. Så her er så komplisert formelen at den her kan være litt vanskelig. Så vi ser at det her er løsningsforslaget da. Så da brukte de den formelen der, altså at denne formelen der, og den formelen der er lik. Den her er kanskje litt enklere, og jeg valgte bare å bruke den her. En alternativ måte å skrive ligning pam, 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 på er dette. Så om vi bruker denne eller denne, det er smak og behag. Og da ser vi at det kan være litt sånn komplisert å sette inn i kalkisen. Fordi at det er mye, både tellere og nevnere og styr her. Og det her betyr, det er at K'en er 96.000. Det er at hver termin, så må jeg betale inn 96.000 kroner, hvis jeg skal greie å betale tilbake det lånet der, på 20 år. 1,2 mil. Det er mye penger. Så terminbeløpet, hvis terminet er ett år da, la oss si det, så må vi betale inn 96 000 i år, nesten 100 000 i året. Det er mye. Men hvis vi, la oss si, bare veldig grovt, la oss si at vi skal ha 100 000, 100 000 i 20 år, bare for å gjøre det veldig enkelt da,
Så det kanske knappe 2 miljoner. För att låna 1,2. Så vi ser då kan vi, för det var ett spörsmål senare. Så tar vi en rente. Det är inte säkert vi regnar på det här nu. Avdrag. Nej, vi bara tog totala ränta. Ja, en totala ränta i annuitetslån, då har vi en formel för det, är 725 000. Så för att låna 1,2 mil. Och det lägenheten idag kostar mer än 1,2 mil, så det är en lite billig lägenhet. För att låna 1,2 mil och ska betala tillbaka det på 20 år. Alltså när det är om 20 år, när det blir gammalt ska jag säga, då har du infriat lånet. Och då har du totalt betalt 725 000 bara i ränta rätt ut genom vinduet. I tillägg till 1,2 som du också måste betala. Så totalt måste du betala 1,2 miljon plus 700 000. Som är nästan 2 miljoner. Och det att förstå sådana ting är det viktiga. Och här ser vi att vi sammanligner räntan med varandra. Det är inte säkert vi gjorde det. För de är inte säkert så sammanlignbara. Men det kunde ha varit ett spörsmål. Att här är det 630 000. Visst, vi gör det på serielånet. Men här är det 725 000. Så det ena är lite dyrare än det andra. Varför det egentligen? Varför är det ena lånet dyrare än det andra? Varför är det inte likt? Jag också har en idé. Hvis du går på formelsamlingen som vi har lovet å ha med på eksamen. Så ser vi at uansett om det er annuitetslån eller serielån, så er det alltid sånn at terminbeløp er avdrag pluss rente. Sånn er det alltid. Det er generelt. Men for annuitetslån så er dette konstant. Men hva er det som er konstant ved et serielån da? Er dere som husker det? For et serielån, hvilke av disse tre størrelsene er konstant da? Avdrag, ja. Riktig. Så da blir dette konstant når vi har det andre lånet. Men vi ser da at om vi har to forskjellige lån, og vi bruker samme tid og samme rente, så det ene lånet er likevel dyrere enn det andre, for det ene må vi betale 725 000 i rente totalt, og det andre er 630. Hvorfor er det forskjellig? Når renta er den samme, og tilbakebetalingstiden er den samme. Så vi ser det at, kan vi se hva som er dyrest da, det var annuitetslån var litt dyrere, var det ikke det? Skal vi se. Annuitetslånet, det var 700 000, 725. Så det var det dyreste. Hvorfor er det dyreste da? For annuitetslån, da er terminbeløpet konstant. Og da ser vi at i begynnelsen så har vi mye å betale rente på, så i begynnelsen så blir renta, så skal vi se noe vi må tenke om. Ja, i begynnelsen så ser du at da har vi mye å betale rente på, så da blir renta veldig stor, men lite avdrag. For i begynnelsen da, så har vi hele 1,2 millioner, da må vi betale rente på hele beløpet. Og da blir det mye rente og stort beløp å betale rente på. Og da blir avdraget, når den blir stor, så blir den tilsvarende liten. Fordi at dette her skal jo være konstant. Så avdraget, du betaler nesten bare renta i begynnelsen. Og da blir det mye å betale rente på. Da er det nesten ikke avdrag, det er bare rente. Og da for å summere det så opp til å bli et stort beløp på 725 000. Men derimot, om vi tar en serielån da, og ser på det, da er det helt riktig som du sier, at der er avdraget konstant. Så da betaler vi mye avdrag med en gang, altså betaler hardt ned på lånet med en gang. Og da er det mindre å betale rente på.
Slik at jeg betaler hardere ned på lånet med større avdrag fra dag 1, konstante harde avdrag fra dag 1, så har vi mindre å betale rente på da. Så vi flinkere til å tilbakebetale. Da får summere serielån seg bare opp til 630 000, som litt mindre. Og det sånn vi må prøve å forstå matematikken. En ting å regne på det, 725 000, 630 000. Men annen ting også å forstå hva det her betyr. Lagrange. Ja, temaet i Lagrange eksamen her selvfølgelig akkurat like lite eller like mye som det var i hovedeksamen. Vi fikk ikke gjort så mye som vi ønsket, men vi var innom Lagrange. Så det å vite hva det å formulere det og kanskje forstå litt hva det dreier seg om, det å optimalisere under bybetingelser, så det litt viktig å forstå at hvis vi for eksempel har, vi hadde ikke et eksempel med det i, jeg tror vi gikk gjennom et eksempel, der hovedpoenget var at vi har en del ressurser som vi ønsker å optimalisere, men vi har begrensninger. Vi har for eksempel begrenset med arbeidskraft, og vi har begrenset med råmaterial. Og hvordan skal vi disponere, hvor mye råmaterial og hvor mye ressurser skal vi ha for å optimalisere, få et optimum under bybetingelser når vi har begrensninger. Og det det Lagrange dreier seg om, å optimalisere og finne optimum. Og hvis vi tar og bare ser litt på det der, kan vi se sånn, og så går vi på kompendium. Ja, det har vært et eksempel da, fra bedriftsøkonomi. At la oss si at det her at den totale resultatet til en bedrift totalt resultat gitt ved den formelen der. Og den kan vi bare ta for gitt. Vi trenger ikke å, det liksom mye science bak en sånn formel også kan være. Men det skal ikke vi bry oss med her. Men der X antall produkter de selger av det ene produktet, og Y antall produkter de selger av det andre. Og så er det sånn at de har en restriksjon, og de greier ikke å ha mer enn x pluss 5 ganger y, hver vinner en 3000. Altså de har en teknisk begrensning på produksjon som gjør at de kan ikke produsere så mange x'er de vil, og de kan heller ikke produsere så mange y'er de vil, i den forstand at summen av dem, altså x pluss 5 y, må være mindre enn 3000. Så det her er bibetingelsen, begrensningen, og dette er det vi ønsker å optimalisere. Og det her betyr, det da at da må vi bruke Lagrange-metoden og optimalisere dette. Og finne da at dersom vi produserer 2500 av x'en og 100 av y'en, så er det det som gjør at vi får maksresultat og maksprofit. Så det det Lagrange brukes til, å optimalisere en funksjon som gir to som optimaliserer en funksjon som gir to med to funksjoner, med to variabler. Og da har vi gått gjennom hele eksamen. Så vi ser det litt algebra. Det litt finansmatematikk, og det litt Lagrange, ser vi. Så det det vi må prøve å se litt på. Kanskje litt derivasjon. Og som sagt, jeg har mye fotnoter her, da, sånn som før. Mye fotnoter. Og de viktige å benytte seg av. Men vi fullførte ikke her nå, generelt. Hva vet vi, og hva skal vi finne? Nå er vi tilbake igjen til, det ble litt rotet til dette her, beklager det. Men det det vi vet, og vi skal finne. Oppgave 2, det å finne formel.
Och då må vi vite om vi är annuitetslånen efter eller serielån, men här är annuitet. Så då vet vi hur vi ska leta han I formelsamlingen. Och så uppgave 3 det är liksom tom sättning då, men det är omtrent varje dag är vi I stand till att lösa uppgaven. Fin formel och ja. Nästan ett tomt utsagn då, det säger ingenting, lösa uppgaven. Men det betyder att då kan vi sätta in I formeln. Och här är det snack om då att bruka kalkisen riktigt. Alltså kalkis. Och få en feeling med svaret om det är som någorlunda riktigt. Så att visst du har fått här ett terminbelopp på 58 miljoner kronor, då känner vi att det är något som har varit fel. Så vi måste få ha lite kritisk analys av slutsvaret. Vurdere slutsvaret är svaret rimligt. Alltså är det ett förnuftigt svar? Det måste vi tänka lite på. Så här är egentligen det första två stegen här är I alla fall extremt viktigt. Bruk rätt formel för att visst du gör det, man kanske gör lite fel här på kalkisen så får du en del poäng. Ja. Jag kommer tänkt att säga så mycket mer I. Är det något av dere lurer på? Gör gamla examensuppgaver, det kan vara lurt. Så dere har som sagt möjligheten att göra tre examiner. En per dag, en I morgon, en på söndag och en på måndag. Så generellt då, när måndagskvällen kommer så ikke vidt så tyne kvelden skal til å si, legg dere relativt tidlig og få liksom en god nattsøvn og en god frokost om morgenen. Det tror jeg har en generelt god råd, for det å komme uopplagt og ha liksom, gått rundt for å sitte på natta og løse oppgaver, det ikke hensiktsmessig. Så legg dere relativt tidlig og få en god frokost og ha god tid om morgenen, slik at det ikke blir noe stress på examensdag, og det jeg også vil si, bruk tida. Om dere blir ferdige etter tre timer, så sitt den siste timen og bare kontrollere dette her. For det mange som gjør slurvefeil som vi nødt til å trekke på. Så ikke gå før dere virkelig må, og bruk tida maksimalt. Det jeg også gjorde på mine glansdager når jeg tok eksamen, var at jeg fikk en del papir og skrev på studentnummer og sånne ting. Før altså det første jeg gjorde, slik at jeg hadde en bunke med ark. Jeg vet ikke om får dere arka før klokka 9. Ja. Og da brukte jeg det å skrive ned på arka studentnummer og dato og kurskode, gjør det, ikke det som står også. Slik at jeg hadde en liten bunke med ark som var ferdig. Slik at jeg slipper å bruke tid på sånn tull på eksamensdagen, for at de fire timene dyrbare. Som sagt, det fem oppgaver I år, og det litt mye å gjøre, men det korte oppgaver, så det blir forhåpentlig sånn pam, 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 pam. Så det korte oppgaver, med noen få unntak da, så kanskje blir noen få linjer. Så forbered dere, kom kvart på ni, og dere må vel være kvart på ni kanskje, og lag en bunkemark, så dere klar. Kjøp en sjokolade og en brus, dere har. Et spørsmål. Jeg tror det skal være formelsamling på bokhandelen nå. Som dere sikkert vet da, så har vi har jo Facebook-gruppe da. Så der, om det skulle være noe, så finner dere der. Skal vi se. Hva det var? Mat 100. Hvor står det her? Mat 001. Der mat 100.
Så om det skulle være noe, så finner dere meg her. Og her ser du at jeg la ut formelsamlingen. Og her annonserte den spørretimen i dag. Så om det noe, så jeg på chat der, så kan dere spørre meg om ting dere lurer på når dere sitter med eksamen. Spørsmål? Hvis ikke, så ønsker jeg dere lykke til på tirsdag. Håper det går bra, og så snakkes vi da.